I holdet så har vi flere ulike posisjoner man spiller. Vi har en in-game leader, det er han som sier hva alle skal gå og gjøre midt på i runden. Man har ofte en RVP-spiller, det er en sniper, noen som ofte er litt lenger bak enn de andre. Og det, han står, ja, han er en sniper. Sen kan man ha en eller to entry fraggers, og det er de som springer inn først, de som tar første kontakt med motstanderne. Og sen har man ofte også en lurk, det er en person som sitter på andre siden av mappen, som der, om sen laget går mot A, om holdet går mot A, så kan lurken vara mot B och han fixar information och pratar mycket och säger vad det andra hållet gör på den sajten. Så, ja, så man kan använda både A och B när man väljer vad man ska gå och avsluta, ja, ge sin taktik på.